Videoen presenteres i samarbeid med Klubb Alfa Romeo Norge og Amcar for norsk bilhobby. Jeg heter Rune Veie, 58 år ennå, og Trinnerøya. Så kjører jeg 73 modell Alfa Berlina 2000, litt modifisert. Bilen har jeg hatt fra 2000, men vært ute av mitt eierskap i 3 år, da. Men jeg kjøpte igjen den i 2011. Firedørs sedan, må nesten kunne kalle det en sportssedan da, kanskje. For den hadde mye til seg som vanlige firedørsbiler ikke har på den tida. Bakerstrekk da, selvsagt, og så diffbrems, femtrinskasse, skivebremser rundt. Jeg kjøpte den i 2000, som sagt, på Tjøme. Da hadde den stått i en garasje der i 8 år. Jeg dro meg hjem den, pluss last med deler. Det er ikke noen vinter med litt oppussing og sånt, så først ja, så var det en originalbil, men det er gått over litt etter hvert. Ja, det var i 2008, heter jeg vel, ja. Da har jeg litt hjerteproblemer, så mistet både motivasjon og orsk til å begynne å bli litt sliten igjen. Min oppussing har vel ikke varet kanskje i 8 år da. Så jeg løftet på noen matter og så garasjegulvet under, da gikk jeg inn og så la jeg ut den til salgs. Men så har jeg en datter da, som har vært veldig lei seg. Hun har vokst opp med den bilen, så hun ble kjøpt året før hun kom til. Så ble den til salgs etter 3 år. Så fant jeg ut da, for å kjøpe den. Så det var litt sånn hemmende for veisa da. Men avslørte meg etter hvert jeg kom hjem fra Oslo. Jeg kjente det lukta gammel Alfa til meg, så da var jeg gjort. Så da blir jeg vel, jeg skal overta den snart da. Jeg får førerkort i nærmeste fremtid, så er det hennes bil da. Men jeg blir sikkert servicesjefen på den likevel, regner jeg med. Den har fungert veldig godt da, sånn teknisk, siden jeg byttet motor. Til en motor fra en Alfa 75 Twinspark. Og rett jeg kjøpte igjen den. Men ellers så liker jeg den på grunn av kjøreegenskapene og kanskje lyden. Mange som hørte på den i dag. Så er det en praktisk, sportslig bil på en måte. Ser den ut som en Lada, litt for lengt Lada, men det blir litt din da. Nei, jeg har sett den som jeg sagt, og da jeg kjøpte igjen den, så var det skiftet understell på den til en sånn Alfaholix Fast Road Kit. Lavere, stivere fjære og nye dempere, stabstag. Så den er veldig sånn fast og fin. Altså. Ja, han er artig, ser. Litt stiv og så tung på rattet, men begynner å kjøre, men så er den jo veldig fin på styringen. Det er jo gammeldags nekk da, så det er jo ikke noe sånn kjempedirekte, men god følelse egentlig. Og så har du noen lydkulisten da, når du prøver å kjøre litt artig, men så er det jo tøft. Ja, det er BMW originalløktig. Det er jo Hella da, men jeg har levert gjennom BMW som originaldeler. Ja, det var jo... Jeg synes det var litt kult. Det lyser jo dårligere, men jeg synes det passet godt på bilen med her ferdigene og ja. Han var jo brudebil når vi giftet oss, og Margaret da, som ikke er med oss lenger, men det var i 2001. Så det var jo en fin dag. Oppstand til Solrun, som skal overta han. Så vi tok et sånn overraskelsesbryllup på samme dagen. Så det var litt spesielt da. Nei, det er jo design, jeg vet ikke om jeg skal si så mye om. Subjektivt, ikke det? Så jeg synes ikke det fineste bilen i verden. Det er litt, men
Jeg kjøpte den i 2000 for at jeg hadde lyst på en veteranbil. Han var jo ikke veteran ennå da, men han begynte å nærme seg. Og økonomien min tilsa at det ble en sedan, for de er jo mye billigere. Så jeg er ikke bilinteressert, som jeg sier. Finnes ikke bilinteressert, det er kun alfa, vet du. Videoen presenteres i samarbeid med Klubb Alfa Romeo Norge og Amcar for norsk bilhobby.